Hei og velkommen til Learn og denne podcastserien som vi lager sammen med NKI. Serien samler lærerike og inspirerende personer og kunnskapssamtaler knyttet til fagområdene som relevante for NKIs undervisning. I dag skal jeg, Silvia Seres fra Learn, sammen med Camilla Soli, som fagansvarlig for juridiske kontorfag hos NKI, snakke med Kari Andersen fra Storeng, Bekk og Duelund om endringene i arbeidsretten relatert til spesielt kontorfag. Og Camilla, vi snakket oss litt bort i vår introduksjonssamtale, så derfor fikk vi egentlig ikke stilt dette spørsmålet med regelverket, og hvordan det matcher, eller hvordan klarer det å følge med på de dramatiske... Vi snakket om endringene i yrket, men vi hadde liksom kommet til ja, men, hvordan håndterer man det regelsatte rundt det, og der kan også kanskje Kari hjelpe oss. Hvordan vil du innlede, Camilla? Ja, nei, jeg bare lurer på, fordi det kommer en ny regel i arbeidsmiljøloven som sier noe om dette midlertidig ansettelse. Jeg lurer bare på om du kan fortelle litt mer om hva den regelen innebærer. Jeg? Ja. Ja. Det du som ekspert på juss her. vi har i noen år nå hatt en regel som var ment for å sikre fleksibilitet og kunne gå inn og ut i ulike perioder, som het bokstav F i denne vilkår for midlertidig ansettelse, som sa at man på visse vilkår kunne ansette noen for inntil 12 måneder uten å ha noen andre av disse vikar spesielle prosjekter i rollene i det hele tatt. En form for, mange vil nok si at dette er en annen form for prøvetid i 8 eller et år. Andre tenker at ja, det er det, eller da får man prøve seg på arbeidsmarkedet. Det er jo en typisk blå regel, hvis vi skal kalle det det. Samtidig som den har sikret fleksibilitet på begge sider. Den tas nå bort. Bang, clash, ferdig. Det går ikke lenger med virkning fra 1. juli. Og det jeg har hatt mye av nå i det siste da, er at ja, men hva med nå da? Og det, vi har avtaler som varer til ut på høsten en gang og sånn. Det er klart at pågående avtaler får man lov til å fullføre, men man får ikke lov til å lage noen nye. Og de pågående avtalene, de kan ikke forlenges. Ganske enkelt, fordi det blir som en sånn form for en ny avtale. Så da har vi igjen disse helt spesielle prosjektene, midlertidige behov, vikariater og så videre og så videre. Dette kombinert med at ganske snart så kommer endringene også for innleie fra konsulentvirksomheter, vikarbyråer og så videre, som kun tillater innleie i de tilfellene hvor noen er vikar for noen. Og kombinasjonen av det er jo knyttet til denne politiske troen på at, og er det lovgivers hovedregel om at folk skal være fast ansatt hos sin arbeidsgiver, helst i heltidsstillinger. Og dette er jo laget for å beskytte ansatte, samtidig som de kan lure på konsekvensene og hva arbeidsgivere velger å gjøre når det blir mye enklere og løst tilknytte seg folk. Ja, jeg skjønte det ikke. Blir det enklere eller vanskeligere å ha disse løsere tilknytninger via type konsulentavtaler med folk? Det blir mye vanskeligere. Så du må rett og slett tenke på at du ansetter, og da med en prøveperiode på 3-6 måneder. Og det, som et lite startup så har jeg bare et spørsmål tilbake, Kari, og her kommer det masse sånne spørsmål som... men altså, hvis ikke man har en helt stabil og bankers inntekt, så er dette her ting som kjører selskapet i senk. Og hva gjør man da? Man må si opp og fylle vilkårene for saklig grunn for oppsigelse. Og når du skal si opp, fordi vi vet ikke om vi kan betale lønna di neste måned, er det saklig nok? Åh, det skal jeg ønske var et ja eller nei spørsmål. Det hadde vært fint om det var. Det er jo ikke. Men det kommer helt an på den enkelte situasjonen, og som vi har vært igjennom et par år nå, om det er permittering som er riktig, fordi du tror at om 3 måneder så har du masse jobb igjen.
og en avveining mellom partenes behov. Det ikke så vanskelig å si opp folk i Norge som vi ofte tror, men det krever en del av deg som arbeidsgiver, at du skal ha kunnet stille tydelige krav, at du har kunnet gjøre sånn, og du har kunnet gjøre sånn og gjøre sånn. Og det ikke alltid det så lett å gjøre før det litt for sent. Men sånn opp- og nedbemanninger, sånn, jo det vi da veldig fort får. Men jeg tenker litt sånn på hva disse nye reglene her har å si spesifikt, kanskje for de som enten skal inn i arbeidslivet for første gang, som ikke har noen referanser å vise til, men også de som for eksempel tar kortere yrkesrettede utdannelser senere i livet, eller omskolerer seg og skal inn i en ny bransje. At det da kan bli mye vanskeligere faktisk for disse her å komme seg inn i arbeidslivet, eller inn i arbeidsmarkedet. Hva tenker du om det? Jeg tenker at jeg helt enig med deg. Det derfor dette endringer som jeg personlig på vegne av arbeidsgiverklienter ikke spesielt begeistret for å si det sånn. De kan være der for å beskytte en spesiell gruppe som aldri får seg fast arbeid. Kanskje? Mm. Men gjennom at vi snakker om kontorfag som sådan, så tenker jeg at med å miste mye fleksibilitet, så mister også arbeidsgivere en del av motivasjonen til å tørre å ansette noe man ikke helt sikker på hva er. Jeg tenker på det kontoryrket, altså egentlig i alle instanser og etater, så har det jo vært litt tradisjon for at man kan på en måte ansette en uten utdannelse i disse yrkene. Det ganske mange sekretærer der ute som sitter uten formell utdannelse, og så har det blitt mer populært på en måte å ansette de med utdannelse nå. Men det vil jo kanskje bli et enda større skille på dette med og uten utdannelse nå også. Og med på en måte den nye muligheten for hjemmekontor og sånn, så vil det jo kanskje også være mulig å ansette personale fra langt unna, som har utdannelse, for eksempel. Så hvis du ikke har utdannet i ditt område, så vil du kunne finne dem på nett. Jeg bare har lyst til å spørre dere, for kanskje det en bevegelse også mot at man blir litt mer en sånn alt mulig person, og det altså, at vi ikke har luksus til å ha så veldig spesialiserte roller. Det har i hvert fall ikke vi i litt mindre selskaper. Og det to problemstillinger som jeg møter veldig mye. Det ene at det ikke så lett å definere tydelige roller, fordi rollene i utvikling sammen med selskapet og med de personene som jobber der. Og blir det mer og mer av det fremover? At det liksom, det du har, apropos Kari sa at det må være veldig tydelig rolleavklaring og tydelige krav og bevis på strukturerte møter rundt. Jeg føler at det blir litt mer sånn guerillaledelse fremover, og at rollene kommer til å være i konstant utvikling. Og hvilket ansvar påligger arbeidsgiver, og hvilket ansvar påligger arbeidstaker å sørge for at dette her så noenlunde oversiktlig og i balanse? Oi, hvis man skal... Hvis det sånn som du sier, Silve, så jo det et godt argument for i utgangspunktet fastansettelser, hvor man sammen kan utvikle rollen. Ja. Det stilles nye krav til oss alle sammen i ulike settinger. Og når roller utvikles over tid, vi trenger å bli mer digitale, vi trenger å kunne gjøre sånn og sånn, så er det klart det at det å argumentere for at noe gyldig midlertidig blir vanskeligere og vanskeligere. Og så er jeg heller da mer på å definere stillinger som litt sånn sekkeposter, hvis jeg kan si det sånn. Hvor man faktisk stiller krav til at folk må kunne utvikle seg. Jeg fikk et spørsmål fra en arbeidsgiver i går, som sånn, vi har en som holder på med den og den type apparater, og som nekter å gjøre det samme på den og den og den type apparater, fordi han hevder han ikke at han har fått opplæring. Og så har han fått opplæring, men han ville ikke likevel. Hadde dette vært en midlertidig ansats, det det ikke, han har vært der i 11 år eller noe, så hadde det vært en sånn ja vel ut. Nå det ikke det, og da det å kjøre
en potentiell oppsigelsesak og skriftlig advarsler og ting og sånn. Men klue er jo hvordan, hva er stillingen hans? Er det å holde på med maskiner som de hadde på 10 år siden? Neppe. Det blir mer og mer spørsmål om. Og så har jeg lyst til å spørre dere litt sånn fordeler på en måte, man har I de fagene vi snakker om her, og det å være fysisk til stede. Fordi jeg ser at en del av oppgavene som vi har I alle tech-selskaper kan etter hvert gjøres veldig godt fra folk I utlandet til en billigere pris. Og dette ekstremt ille for norsk arbeidsmarked, men I valget, ikke sant? Skal du overleve, skal du ikke overleve, så bruker du det du må bruke for å overleve. Men det finnes noen grunner til at det å være altså I kontor, assistent, sekretær type rolle. For det første så nevnte Camilla allerede at det veldig nyttig å kunne være til stede, det veldig nyttig å kunne være med på møter, reiser og så videre fysisk, ikke sant? Og så det veldig, veldig nyttig å ha en god kulturell, språklig og lokal juridisk forståelse som man kanskje ikke får så lett fra folk I India eller I Riga. Ja, det min erfaring nå med flere selskaper jeg jobber med, at dette, det var veldig kult å outsource ting til andre land for noen år siden, og nå driver de og insourcer tilbake igjen. Fordi de har ikke den samme kommunikasjonskontrollen med noen som sitter langt unna. Det jo litt dette her, og ikke bare på advokatkontorene, men egentlig på alle kontorer. Tenk plan og bygg og sånn også, så det mye vanskelig språk. Og du må ha god norsk fremstillingsevne, og en viss kulturell forståelse også klokt. Men når det sagt, hvis vi skal på en måte tilbake igjen til Norge, så trenger vi jo ikke, egentlig så må man jo ikke ha jusstudiene fra Norge for å jobbe som advokat I Norge. Eller, Kari, må man det? Og I hvert fall innad I EU, så kan du komme med det du har I seg selv. Og så vidt jeg vet, så det vel fortsatt slik at de må ta en eller annen form for godkjennelsesordning. Og kan ikke bare henge opp skiltet på døra si, men for alle fulle formål så det jo det. Samtidig så jo et vanskelig tema I sånn måte. Og med noe du jobber med offentlige anskaffelser eller EU-rett bestrikt, så de ganske forskjellige. Også I Europa, når jeg ikke tenkt på noe utenfor en gang. Ja, vi ganske, sånn da arbeidsretten, så vi det. Veldig mye nasjonal lovgivning. Selv om halve arbeidsmiljøloven innføring av EU-regler, den andre halvparten gamle tariffavtaler, men det noe sagt, implementerer vi, tolker vi regler så forskjellig. Det ganske store forskjeller likevel, og tolking det, da snakker vi fort om kultur og historie. Så når skal du gjøre det bra, så må du lære litt. Men der ser vi, når vi snakker om språk, så har du jo på en måte, skal vi si, vokt fram en veldig viktig gruppe for advokatbransjen, og det vel de som har master I rettsvitenskap fra Norge, som har vokst opp I Norge og har god norsk familieevne, og så har de foreldre fra andre land, så de har også flytende andre språk, som for eksempel arabisk eller andre språk. Og det tenker jeg på fordi at Norge har blitt så mangfoldig, og da vil jo også klientene våre være fra ulike land. Og det å prøve å oversette norsk lovtekst til engelsk til en som har engelsk som tredje språk, så kan du tenke deg at rettssikkerheten til disse menneskene som faktisk ikke forstår hva det står I brevene de får, og som det vanskelig for, som sagt, en advokat uten deres morsmål. Da. Så jeg tenker at det blir jo mer og mer viktig å få inn de som har flere språk I den norske advokatbransjen. Og det gjelder jo både for advokatene og sekretærer og de andre funksjonene på kontoret. Og for klientene.
Ja, aller viktigst for kollektivene. Ja. Her i Oslo så det jo vokst opp en del sånne spesialistfirmaer, hvor hoveddelen av de advokater med annen namns bakgrunn. Enten det utenfor Europa, eller det Østeuropa, eller hvor det henne. Og som typisk da holder på en del knyttet til innleiebransjen og andre den type ting. Men studenter har da veldig godt av, tror jeg da, advokater med den spesialistbiten som det innebærer, for det det. Også for å jobbe sammen med andre norske advokater med norsk som morsmål, og fordi man får en bredere bakgrunn, samtidig som advokatfirmaene får en bredere bakgrunn med å ha den type kolleger. Ja. Dere, vi må avslutte så noenlunde snart, men vi har snakket mye da om denne nye loven og midlertidighet og fordeler da ved å både være til stede og til å ha riktig kulturell og ikke bare faglig kompetanse, og vi kommer litt tilbake til dette i mangfoldspraten vår senere. Jeg har lyst til å provosere litt grann og spørre om ikke vi litt sånn kjæringa mot strømmen nasjonalt. Når hele verden går mer mot frilans, og jeg ser at innenfor tech-bransjen, så det alle de flinke jeg vil ansette sier at ok, Silvia, jeg kan jobbe for deg 40%, og jeg skal gjøre det fra Bryne eller fra Marokko, hvis det passer meg. Take it or leave it. Og samtidig så krever vi noe annet som krever på en måte ikke bare fulltid, men også fysisk nærvær på en måte som kanskje verden har gått videre fra. Og hva betyr dette her egentlig for tilgang til riktig arbeidskraft og den nødvendige utviklingsmuligheten da, for bedrifter? Hvis vi kan ta det bare veldig fort før vi går til neste tema. Kari, vil du starte? Det blir synsing, Silvia. Jeg opplever ofte at vi som litt godt voksne er nok mer opptatt av den fleksibiliteten som å kunne gjøre jobben hvor som helst, mens de som litt yngre opptatt av fellesskapet på kontoret. Men det sikkert også mange svar på ulike steder. Ja, vi konservative. Det jeg enig. Samtidig så har jeg en søster som leder i en kommune som noen av oss bor i, og som nå ansatte en fra Midt-Norge som bor i Midt-Norge, og som da skal pendle en dag i uken eller noe i den rum der, og resten gjør ting hjemmefra, fordi da fikk hun den kompetansen hun ville ha. Så du har, jeg tror det ganske mangfoldig og mye kulturelt i seg selv, også på ulike arbeidsplasser, tror jeg. Det tenker jeg også at det blir bare synsing fra min side også, egentlig. Men jeg ganske enig med Kari her. Sånn. Men jeg tror at både når det gjelder midlertidighet og fysisk versus digital, så kommer vi tilbake til at den rollen som vi ser etter kommer til å være faglig dyktig, både på jus og digitalisering, men ikke minst på det sosiale og det mellommenneskelige, og det å sørge for at alle føler at de ønsker å komme på kontoret, fordi det er der ting, kreative ting skjer i hvert fall. Fremfor å sitte på en kafé, eller på tog, eller hjemme, eller på hytta, det tror jeg blir viktige forutsetninger for å skille seg ut, i hvert fall, i jobben. Det kan godt være, men det kommer helt an på hvilken jobb. Jeg har ikke lyst til å være med å generalisere noe som helst, egentlig. Det så ulikt, og i forhold til dette med midlertidighet og ikke, så for særlig yngre mennesker i etableringsfasen, så har jo det en betydning også for hva man får av huslov, for den saken. Det er en helt annen del av livet. Det er godt at de vil ha fast ansettelse, sånn sett. Men det kommer an på hvilken fase man i. Veldig bra. Tusen takk for en god prat om de nye regelverket for både midlertidighet og jobbene for øvrig. Og så skal vi møtes om et litt øyeblikk for å snakke litt mer om hvordan digitalisering konkret endrer jobben.